Ærede president, først vil jeg takke saksordfører for å ha loset saken gjennom på en god måte i komiteen. Og jeg vil også takke forslagsstillerne i denne saken for at de på denne måten har reist en viktig debatt i Stortinget og at vi får muligheten til å diskutere et viktig samfunnstema. Det å sette soningskøen og soningskapasiteten på dagsorden, det er helt nødvendig. Og det er gledelig at vi etter regjeringsskiftet har sett en nedgang i soningskøen. Etter at vi hadde sett en økning i soningskøene fram til regjeringsskiftet. Det å nå begynne diskusjonen om de langsiktige tiltakene for at vi skal redusere soningskøen fremover, det er nødvendig. Vi trenger større soningskapasitet. Det tyder debatten i denne saken så langt på at det er bred enighet om i Stortinget. Og det gjelder både soningskapasitet for soning etter dom og varetekt. Derfor har Høyre i lang tid ønsket en stortingsmelding som inviterer Stortinget til å få et eierskap til både problembeskrivelsen, til måten å løse utfordringene på, og å sette det i sammenheng med en vanskelig prioritering av samfunnets ressurser. Vi må bruke samfunnets ressurser der behovet er størst og effekten er best. Det gjelder i denne saken, som i alle andre saker når vi forvalter fellesskapets ressurser. Sammen med Fremskrittspartiet og med støtte fra Venstre og KrF foreslo vi derfor høsten 2012 i statsbudsjettet for 2013, allerede den gangen, at det ble fremmet en stortingsmelding om det denne saken dreier seg om. Det ble nedstemt av de rødgrønne. Og vi foreslo det nøyaktig det samme med den samme støtten for ett år siden. På ny ble vi nedstemt av det rødgrønne flertallet. Det var ikke nødvendig for Stortinget å behandle en helhetlig plan for kapasiteten i kriminalomsorgen, sa daværende justisminister Grete Faremo den 10. juni i fjor. Fordi, sitat begynner, eventuelle forslag til etablering av nye plasser med bevilgningsforslag vil bli lagt frem for Stortinget på ordinær måte. Derfor er det slik at regjeringen ikke legger opp til å fremlegge forslaget til kapasitetsplan til behandling i Stortinget, sitat slutt. Det vil si, og med henvisning til foregående taler, at de rødgrønne hadde nøkkelen, men de brukte den ikke. Tiden har gått, dessverre. Og president, derfor er det med undring vi fra Høyre konstaterer at Arbeiderpartiet med dette forslaget for det første har snudd i saken om en stortingsbehandling av framtidig soningskapasitet. Det er bra. For det andre konstaterer vi at Arbeiderpartiet i rød-grønn posisjon har forsinket Stortingets mulighet til en helhetlig debatt om kapasiteten i kriminalomsorgen ved å motsette seg tidligere forslag. Det er ikke bra. Og for det tredje konstaterer vi at det fremmes et forslag her i dag som i realiteten er et byggevedtak uten budsjettmessig eller helhetlig forankring. Det er uansvarlig. Ikke fordi det gjelder Agder, naturligvis, men fordi det vil være en helt ny arbeidsform at Stortinget vedtar et milliardprosjekt, og kanskje et prosjekt av nærmere 2 milliarder, uten et helhetlig beslutningsgrunnlag på bordet. Det vil være noe helt nytt, president. Høyre ønsker debatten om et nytt fengsel i Agder hjertelig velkommen. Det er bra at regionen så helhjertet støtter om et slikt mulig prosjekt. Derfor ser jeg frem til at Stortinget får en stortingsmelding om kapasitetsbehov i kriminalomsorgen. På den måten kan vi diskutere saken ut fra hvordan vi på best mulig måte kan løse et betydelig behov for flere soningsplasser ut fra hvor behovet er størst. Og da er jeg sikker på at Agder vil være en viktig del av den debatten fremover. For da kan vi også diskutere og debattere dette opp mot helheten andre steder. Det er en helhetlig tilnærming som gir kriminalomsorgen et godt grunnlag for å løse sitt viktige samfunnsoppdrag. Takk, president.